En riktig god tirsdagsmorgen, vel overstått påske, og velkommen til Børsmorgen her hos oss i Finansavisen. Mitt navn er Marius Lorentzen, sammen med Kapitals investoransvarlig Sigurd Roll. Karl Johan er borte denne uken. Vi er på plass her på Smestadammen i Oslo. Her er noen av overskriftene som preger dagen, og de som du bør ha fått med deg i påsken som vi nå legger bak oss. Kjell Inge Røkkes Aker selger mesteparten av karbonfangstverket sitt i Schlumberger, men hva gjør de nå med alle milliardene de får inn? SAS har søkt rekonstruksjon i Sverige. Boeing rydder opp i ledelsen. Dave Calhoun, toppsjefen, melder at han går av nyttår, og styrelederen tar ikke gjenvalg, og blir også ny sjef i Boeings kommersielle flyvirksomhet. Jon Fredriksen truer med å flagge ut mer fra Norge, og FTX-gründer Sam Bankman-Fried er altså dømt til 25 års fengsel for svindel i USA. Og ikke minst, Kjell Drilling advarer om en mulig stor smell i Midtøsten. Mer om det straks. Vi får også ta med at det har kommet en liten skattenyhet nå på morgenen etter påskeferien. Finansdepartementet med Trygve Slagsvold Vedum i spissen foreslår å innføre en skatteplikt for utenlandske selskaper og arbeidstagere som vil ha inntekt fra havbruk på kontinentalsokkelen, likt som da man gjorde i oljenæringen i sin tid. Mer om det kan du lese om på FA.no. La oss titte litt på nøkkeltallene i markedet nå på morgenen. Hovedindeksen her hjemme er ventet opp mellom 0,1 og 0,5, avhengig av om du spør DNB eller Nordnet. Wall Street er tilbake på 6 timers differanse nå som vi har kommet oss på sommertiden vi også, og de er allerede i gang med handelen etter påsken i USA. I går så vi et fall da på 0,6% på Dow Jones, S&P 0,2 i minus, mens Nasdaq endte så vidt opp 0,1. AT&T falt litt grann etter en melding om en stor datalekkasje, og kleskonsernet PVH, som eier Tommy Hilfiger og Calvin Klein blant annet, falt 20% i etterhandel på sin kvartalstall og fremtidsguiding. Og så får vi også ta med at General Electric sin tredeling fullføres i dag, når fornybaraksjen GE Vernova går på børs i USA dagen etter at 3M, altså sin spin-off Solventum, gjorde det samme. Og så får vi også ta med da mannen som selger bibler om dagen og driver valgkamp, nemlig Donald Trump. Hans Trump Media and Technology-selskap, som nå er på børs og driver dette sosiale mediumet Truth Social, rapporterte denne uken at de altså i fjor hadde inntekter på bare 4,1 millioner dollar og et underskudd på nesten 60, hvorav veldig mye av disse minustallene skyldes store renteutgifter. Markedsverdien derimot, den kan vi vel ikke si noe på. Den ligger på 5,5 milliarder dollar, som vi jo alene sørger for at Donald Trump er dollarmilliardær med god margin, i tatt han eier litt over halvparten av selskapet. I Asia er det mye grønt i dag. Nikkei er så vidt i pluss, men Hang Seng opp drøye 2%. Verdens tredje største smarttelefonprodusent Xiaomi stiger 12% etter nyheten om at selskapet også slipper sin første elbil, og bestillingen har de begynt å ta. Og så får vi ta med Nordsjøen også. Den ligger faktisk nå på 87,98 i spotmarkedet. Det har vært over 88, og vi må tilbake til oktober for å finne det tallet igjen i spot-historikken. La oss begynne nyhetsrunden med Aker, der altså fornybardivisjonen kan melde om at Aker Carbon Capture selger 80% av virksomheten sin til SLB, tidligere kjent som Schlumberger, oljeservice-konsernet altså. Dette skjer jo ikke så lenge etter at Aker Solutions solgte unna subsidivisjonen sin til nettopp Subsea 7 og Schlumberger da i en joint venture mellom de tre. Aker Carbon Capture får inn 4,1 milliarder kroner i kontanter, og dette kombinert da med at det blir igjen 400 millioner i kontanter i holdingselskapet der virksomheten ligger, gjør at Carbon Capture aksjen priser selvfølgelig Aker da implisitt til 9,19 mot en sluttkurs på 5,80 i forrige uke. Så får vi også ta med da at Aker Carbon aksjen har vært godt over dette nivået så sent som da januar og februar i år, men så har jo da fallet i EUs kvotepris bidratt til et solid fall. Så får vi også ta med at det kan komme flere utbetalinger fra SLB, bonusutbetalinger på inntil 1,4 milliarder frem mot 2027, og så kan også SLB da kjøpe de siste 20% av virksomheten, men først må Aker sitte i en lockup på 3 år, og taket på de siste 20% er satt til maks da 2 milliarder kroner til. Vi får også ta med at det er verdt å følge litt med på Aker Horizons-aksjen, for de er jo da 43,3% av Aker Carbon. Den aksjen ser ut til å tikke oppover et par og 20% i dag. Aker Carbon Capture opp nesten 38%, men vi skal følge litt med når vi får litt flere handler i gang. Ellers, Shell Drilling varsler at guidingen deres ikke lenger gjelder. Riggselskapet meldte i går at de har fått et varsel om arbeidsstans for 4 oppjekkbare rigger fra en ikke-navngitt kunde da i Midtøsten, og derfor varsler de også at de vil komme med en oppdatering på guidingen sin under rapporteringen om første kvartal. Shell Drilling har jo 14 rigger totalt i regionen og 36 i flåten, og det pågår nå diskusjoner om
hvilke rigger stansen skal gjelde og hvor lenge den skal vare. Shelf mener at de har rett til å annonsere riggene ut mot andre kunder i mellomtiden. Og det er jo, vi får jo også ta med at sikringen ser ut til å ha gått på Shelf fra start, men vi skal følge litt med på hvordan handelen går fra starten. Merk også at Borr Drilling falt en god del på New York-børsen da i går. De driver jo også i det samme segmentet. Vi skal ha en kort reklampause og er tilbake rett etter dette. Er å unngå de dårlige selskapene. Skadefri, det er jo den eneste ekte glede, eller hva man sier. Og da må vi mene at den er for høyt til å være bærekraftig, og at arbeidstakerne får et lønnsvekst som blir for høy. Og det ser vi nå over hele fjøla. Men det er klart, det er tøft psykisk, altså. Ja. Du har bare lyst til å bli i senga og vente på neste gang det blir mørkt. At Finansavisen skal ha en finanspod, det var det kanskje på tide. Og litt sånn der, hva man sier, har du laget bok av Ringnes her også, da? Ikke sant? Hovedindeksen på Oslo Børs ser ut til å starte opp en 1,4%. Ser ut til å få god drahjelp på Aker-aksjene, men sikringen har gått, ser det ut til, fra start. Verre ser det ut for Borr Drilling og Shelf. Begge er ganske mye ned. Borr ned er jo 4, men Shelf Drilling ser ut til å falle nærmere 15-20% fra start. Vi skal holde et øye med den aksjen utover. Subsea 7 stiger litt over prosenten. Datterselskapet deres Seaway 7 er tildelt det selskapet beskriver som en betydelig kontrakt på vindparken Baltica 2 utenfor Polen, det vil si at den ligger da kontrakten på mellom 50 og 150 millioner dollar. Bernstein startet for øvrig dekning av Subsea 7 med en kjøpsanbefaling, og kursmålet av 200 kroner endte sist onsdag på 1,73. Det var ikke bare nasjonal transportplan som kom fredag før påske. Det gjorde også Utsira Nord-utsettelsen. Jeg vet ikke om du hører blikkboksen deise nedover veien på flytende havvind. Jeg er Sigurd Aall, investor og ansvarlige kapital. Vi har jo noen selskaper som driver innenfor det også, men vi har masse å snakke om. Vi skal oppsummere litt første kvartal og snakke litt om kapitalporteføljen. Subsea 7 har du jo inne i porteføljen, og den har bidratt bra. Det har vært den viktigste bidragsyteren til at vi nå, når vi runder første kvartal, så er kapitalporteføljen opp ca. 3,5%, altså rundt det dobbelte mot hovedindeksen. Ja. Så vi tar ledelsen, og der skal vi være. Det har vært en eventyrlig oppgang for Subsea 7 etter fjerde kvartalsrapporten. Den var sterk, guidingen ikke minst. De løfter guidingen litt opp mot 6,5 milliarder dollar. Marginene trekkes også litt opp. Ja. Vi kan se EBITDA totalt 2024 på 1 milliard dollar. Årene tikker inn. Det ble jo varslet, eller annonsert 400 millioner for fjerde kvartal. Status 1,2 milliarder dollar. Disse kontraktene er det gode marginer på. Og jeg tror også investorene, analytikerne, tenker at her ligger det enda større oppsidepotensial i marginbildet. Vi så responsen på Oslo Børs etter at de annonserte en kontrakt nå i mars med Woodside Energy. Subsea-tjenester skal gå nå fra 2024 til 2027. Aksjen gikk sterkt på den kontrakten. De annonserer jo ikke kroner og øre her, men syklen dras ut. Marginbildet synes å stramme seg til. Ja. Og så, ja, hvis du ser på guidingen, det er jo ikke gitt at det blir omsetningsvekst i år, da, men marginene guider jo kraftig opp. Eller det er i hvert fall spennende, så potensielt så er det ikke sånn at det blir inntektsvekst. Og legger man opp mot 6,5 milliard mot ca. 1 milliard på EBITDA, så er det marginene på 15-17%. Ja. Og denne rapporten var som sagt forløsende for dette solide kursløftet vi har sett nå i første kvartal. Utbytteplanen ikke minst. For inneværende år snakker vi også om en kvart milliard dollar summert opp hva gjelder tilbakekjøp og egne utbytte og tilbakekjøp av egne aksjer. Og i perioden 2024-2027 så er det også opp 1 milliard dollar som skal ut til aksjonærene, godt over 10 milliarder kroner. Ja. Så det er et industrieventyr uten like. Den ligger godt plassert i porteføljen og har som sagt løftet kapitalporteføljen nå godt over 3%. Så det er hyggelig. Selv om Seaway 7 ble tatt inn i folden igjen, de prøvde seg med en egen børsnotering på dette havvindservice-delen av konsernet, men det funket ikke helt. Nei. Det er vel ganske åpne på, men konsernet går jo sånn, det griner, og de får jo virkelig som kontrakter både på nye havvind og... spiller ikke så mye rolle for dem egentlig hvordan disse havvindparkene gjør det, så lenge de får betalt av kunden. Ja. Ja. Og analytikerne følger på. Kursmål du nevnte i dag, var det Bernstein som tok opp kursmål til, eller de begynner dekning av selskapet med kursmål 200. Og det er der det også... Nå ligger vi på 1,74-40 opp drøye prosenten,
Og i hvert fall norske analytikere som følger selskapet mener at dette her fint skal opp i 200 da, hvis man legger seg på konsensus. I tillegg til det det jo gledelig å se at vi også har fått god drahjelp av TGS. Ja. Det var en brutal start på året. De skuffet veldig på late sales. Det kjent. Argumentet der var at operatørselskapene hadde rett og slett ikke mer igjen på budsjettene sine. Og brukte mye tid på M&A og oppkjøp og fusjoner, som vi har sett mye ikke av. Ikke bare i USA, men i Norge og holdt jeg på å si med Neptuno og energi og mange transaksjoner. Ja. Og som også Shearwater har sagt nå i, for kort tid siden, seismikkmarkedet, det der. Men de så også i fjerde kvartal en viss vridning mer mot, kan du si, boring, enn etterspørsel etter rene seismikkdata. Så jeg tenker at i noen 9. april så kommer TGS med sin såkalt salgsoppdatering. Usikkerheten stor, men de må levere. Ja, for det neste tirsdag blir det det. Ja. Det en uke, den berømte 9. april. Ja. Da kommer late sales fra TGS. Det vil være drivende for egentlig hvordan den aksjen skal gå videre. Man priser nå ikke inn synergier opp mot fusjonen med PGS. Hvilke oppsidepotensialet som ligger der i det fusjonerte selskapet. Man venter jo også for øvrig på konkurransemyndighetene, både fra norsk og brittisk hold. Men 9. april blir veldig, veldig viktig. Den ligger som sagt fortsatt i portefølje. Og du har hatt gjester her som har snakket om den potensielle halvering av aksjen. Man skal lytte med stor ydmykhet til det. Vi velger å la den ligge der. Sparebank 1 Markets hadde jo et veldig godt energiseminar her i mars. Der gjennomgangsmelodien at operatørselskapenes balanse er bunnsolide. De er i investeringsmodus. Vi har jo snakket i dette studio før her om et potensielt tilbudsunderskudd i det globale oljemarkedet allerede til neste år. Så den etterspørselveksten vil komme. I tillegg til det det lav kapasitetsvekst. I sum gir dette et godt risk-reward-forhold for i grunnen hele bredden av oljestørreselskapet med Oslo Børs. Det jo noe med seismikk, det jo fascinerende. Det jo akkurat som de sliter litt med å selge inn storyen sin, fordi riggselskapene gjør det bra. Ja. Hvis du snakker med riggselskapene, så sier jo de under hånden at jo, vi opplever faktisk at vi får litt ekstra brønner rundt eksisterende felt, og det virker som pengene som ligger rundt et overs på budsjettene, de går fort der og ikke til seismikk. Ja. Samtidig, altså, og PGS hadde jo faktisk et omsetningsfall i fjor. TGS leverte jo riktig nok vekst for Christian Hansen. Han overtar jo et selskap som må vise til kanskje en positiv topplinje vår. Absolutt. Hvis vi skal skape noe begeistring igjen, eller? Ja. Og jeg tenker en forlengelse av det du sier der, det er en grunn til at man setter i gang en fusjon. Altså, ja. du må rett og slett bli en stor spiller i et marked som selvfølgelig har fortsatt gode trender rundt seg, ser det ut til. Men du må være en dominerende aktør, du må hente ut kanskje en merprofitt som en selvfølgelig ikke monopolist, da, men du må være såpass stor at du kan tåle at noen segmenter er litt svakere mot at du da hevder deg i andre. Ja. Så vi får se 9. april, men denne aksjen har også vendt pent opp fra rundt 100 kroner, ligger nå var det vel 118 her i påskedagene. Jeg har nevnt man følger tett på aksjonærlisten, den stabil, shortpostene ikke dekket inn. De ligger der fortsatt. Det en pussig sak. Man kan lure på om de bruker TGS som en motpost mot at de sitter, altså nå tenker jeg hvordan en global investor tenker. Det ikke uvanlig at du sitter kanskje med en breddfull portefølje full av oljestørreselskaper, men i stedet for å ta ned eksponeringen, så sikrer du deg nærmest med en putt, altså du shorter mot en likvid norsk aksje som TGS. Det kan være en mulighet, ikke vet jeg. Men det dekker, de åpne shortpostene der fortsatt, skaper selvfølgelig usikkerhet. Så vi venter 9. april, det blir en viktig dato. Og jeg tipper det mange i og rundt Shearwater som også følger med på TGS, og da implicit også PGS fremover, fordi de har jo akkurat kjørt gjennom en refinansiering, var vel på 600 millioner dollar i konkurrenten til Christian Hansen i TGS. Ja. Det har lenge vært snakket om børsnotering. Ja. Sist jeg hørte var at de håper på andre halvår i år, vi får se. Men nå får vi jo kanskje den her cybersikkerhetsbørsnoteringen i USA, nå må jeg finne navnet her, som kommer, men det er ikke veldig mange noteringer, sånn at det veldig stille på noteringsfronten. De sitter vel litt og tar temperaturen på badevannet, kanskje. Absolutt. Fortsatt i Shearwater og rådgiverne deres? Definitivt. Jeg har inntrykk av at denne børsnoteringen skyves gradvis ut i tid. Rasmussen-gruppen, eierne for øvrig, vil selvfølgelig ha best mulig pris. Men det ligger jo en utsettelse i korten her, det vitner om at investormarkedet er litt forsiktig, altså, i hvert fall førstehandsmarkedet, det helt riktig. Så har vi fortsatt ikke sett Able heller, så vi får se. Det har jo vært en
En konkurrent av Aksjolutionen som vi får se om kommer seg på børs til slutt. Ellers vil jeg bare nevne, det har jo vært her i påske... Her i påskeuken en veldig interessant notis fra Financial Times som viser at hedgefondene har tatt det har vært en radikal økning i deres nettoposisjoner både mot Brent og WTI. Hvis vi ser på volym, altså de har eksponert opp mot 600 millioner fat. De forventer altså en solid oljeprisøkning i tiden som kommer. Vi ser også Morgan Stanley har oppgradert energisektoren på S&P til overvekt. De mener den nærmest er stemoderlig behandlet. For etter pandemien er det faktisk energiselskapene som har bidratt til den største inntjeningsveksten. Men at dette ikke har slått seg ut i tilsvarende kursoppganger. Ja, for akkurat nå, siste halvåret vel, hvis du sitter til liksom, Equinor og en del av disse store saker, det har vært en fest altså. På ingen måte. Nei. Hvis vi skal til litt av mot USA, som er litt toneangivende her, så har det vært en god oppgang hittil i år for energiaksjene, opp rundt 12%, rundt 2 prosentpoeng høyere enn S&P 500. Men det siste halvåret, som du sier, har det ikke vært tilsvarende meravkastning. Men nå synes jeg brikkene kommer, altså det begynner å vri seg litt i retning av mer oppløftende investeringsvillighet rundt energiaksjer, oljeservice, ikke minst. Fra Big Oil Hall, nå på her fra Houston her i slutten av mars, så sier de jo rett ut, det grønne skiftet kommer, men for all del, ikke glem olje og gass. Det vil bli en kjerne, altså en viktig del av, altså den viktigste delen av vår virksomhet i lang, lang tid. Så vi står fortsatt med TGS og Subsea 7 i porteføljen vår. Men ikke, holdt jeg på å si, Shelf Drilling, det er ikke lett å ha ned 20%, men sånn er det jo. Du opererer jo mange risikable markeder. Vi har sett det sammen med Dolphin Drilling, den andre riggselskapet på Oslo Børs, som har slitt med denne fordringen deres i Nigeria. Nå skal de prøve å heller vri fokuset mot India og holdt jeg på å si, glemme Nigeria-prøvene, men det er ikke bare heller, altså. Og det var vel også noe fra Saudi-Arabia som... som kom her tidligere i vinter, om at man ønsker ikke nødvendig... Altså, de opprinnelige etterspørselsprognosene etter jackup-rigger ble tatt litt ned, fordi man... De tok jo ned, de skulle jo ikke øke produksjonen til 13 millioner eller 12 millioner, de skulle holde seg på 11-12. Ja, en million fat mindre i hvert fall enn først planlagt, altså litt mindre ekspansjon. Ja. Analytikerne mener at dette her er enn så lenge udramatisk, fordi man ser altså så god etterspørselsvekst, altså i andre områder, norsk sokkel, britisk sokkel, du ser de asiatiske markedene... Men det som kommer inn nå er jo virkelig noe man skal ta inn over seg også. Så vi øker ikke eksponering i porteføljen enn så lenge. Vi holder oss her, synes det er mer enn nok. Men tilbake til resultaten så langt. Vi ligger da rundt 3,5% så langt i år. Og hovedbidragsyterne har vært TGS og Subsea 7. Og jeg tenker at det er litt mer å gå på der. Ja. Jeg tenkte vi skal gå til reklame og snakke makro etterpå, men jeg tenkte bare på tampen å nevne på porteføljen ellers. Sparebanken SNM er jo ganske pent opp. Crayon omtrent uendret. Tenker jeg seg noe ned da, men likevel, vi får se. Sats. Ja. Kom inn på slutten av februar. Jeg hadde jo Sander Gravir, satssjefen, med her på Q4-rapporteringen. Rekordtall og gjelden nedbetales, de var vel nesten, som du skrev, på 2 milliarder i gjeld på det verste under pandemien. Måtte trekke kreditkortet for å holde julen i gang. De kommer inn på børs med rundt milliarden i gjeld. Nå har de gått ned fra 1,4 til 1,2 milliarder eller noe sånt. Så, Gravir, og det påpeker du om, han ville heller ikke her si noe særlig om utbytte. Da ble han litt diffus, men mange går jo og spør seg om når det kommer for sats potensielt, fordi at gjelden nedbetales, og pengene renner jo inn, og det virker som de biter fra seg i markedet. Helt enig. En kort markedsobservasjon. Jeg hadde en sønn som kom hjem fra, han skulle, altså, jeg tror det fleste nordmenn tok seg en tur på sats i går. Jeg fikk bare beskjed. Det var fullt. Det var fullt, ja. Ja. Men tilbake til rapporten, den var solid. Som du sier, nettogjelden har kommet ned. Vi hadde til inngangen 2023, altså ned 200 millioner kroner. Nettogjelden med utgangen av 2023 er på 1,4 milliarder. Det er ned netto 200 millioner kroner. Ja, for 1,6-1,4 var det, ja. Mm. Riktig, ja. Det var ikke meningen å korrigere, men der ligger det. Inntektsvekst 2023 mot 2022 på 16%. De leverte en EBITDA på over 600 millioner kroner. Under kapitalmarkedsdagen i 2022 så har de et mellomlangsiktig mål om å generere en årlig EBITDA på 800 millioner kroner. Pareto Securities mener at dette allerede til neste år kan være inn i en rekkevidde. Da kan vi også begynne å snakke utbytte. Balansen er sterkere, inntjening er bunnsolid.
De har cirka en kvart million medlemmer. Det virker som om de i større grad etterspør, kan du si, premiumprodukter. Altså betalingsvillighet når det først har kommet over dørstokken i sats, den til stede. Vi har valgt å ta den inn i porteføljen og også satt den på våre kjøpsanbefalingslister. Litt ut fra hva som rører seg innenfor norsk konsum som så da. Det kom detaljhandelstall nå, som viser at de egentlig står ganske godt. Finans Norge hadde jo her en rapport i midten av mars om at norske husholdninger ser svært så lyst på egen økonomi. Overraskende gitt inflasjon og dette rentestyret. Men sats ble tatt inn til kurs 7,5 var det vel, eller 7,3. Vi ligger opp ca. 5,5% på den. Tallene kommer 30. april. Jeg tror det blir kjempegod. Den vinteren her har vært ganske langdrygg. Jeg tror mange har heller tilbrakt tiden inne på treningssenteret og vært villige til å betale litt for litt ekstra produkten her. Så får vi se da, om det bare er disse nyttårsforsettene, eller om de holder seg på senteren utover i Q1 og Q2 også. Sikkert vi skal snakke makro, men vi skal ta en kort reklampause før det. Hovedindeksen ligger opp 1,7%. Det ble en ganske hyggelig start på andre kvartal av Oslo Børs sin del. Aker Carbon Capture opp nesten 42% da, etter at vi i påsken fikk nyheten om at de selger 80% av karbonfangstvirksomheten, eller da hele virksomheten sin i praksis, til SLB, eller Schlumberger, en ny joint venture. Bård Drilling ned drøye 5%. Shelf Drilling da ned rett under 20% på nyheten om at en kunde altså har stanset arbeidet på flere av Shelf sine rigger. Boy driver jo da i samme segment og sliter jo som følge av det. Og så har vi Subsea 7 opp 2,5% på kontraktsnytt innen havvind utenfor Polen. Vi tilbake rett etter dette. Nå merker jeg at du begynner å bli bærekraft. Det at folk kjører rundt biler til 1 million, det var forbeholdt veldig få før. Og nå kjører jo alle rundt i en bil til nærmere 1 million. Som jeg sier, jeg har den drømmen, men jeg har aldri hatt en G63 på den turen. Siste pris. Du har gitt den prisen, men hva den siste prisen? Siste prisen, ja. Vi vet første pris. Middelspris, ikke interessant. Siste pris, det det vi vil vite. Velkommen tilbake, Sigurd. Skal vi snakke litt om makro og hvordan markedet har gått? Dow Jones opp nesten 6% i Q1, men S&P og Nasdaq opp rundt 10%. Oslo Børs henger etter, altså 1,6% endte vi vel ved utgangen av mars på siste børsdag. Du har jo skrevet om kanskje det er småselskapenes tur, for vi har jo Russell 2000 og sånt som henger også etter litt i USA, men er det bare oljeselskapenes skyld at vi henger bak Oslo Børs? For vi har jo hatt et ganske pen kursutvikling i shipping. Absolutt. Ja. Jeg tenker at sett fra et bokstavlig talt makromessig ståsted, så virker det som om USA drives nå av renteforventningene. Og signalen er tydelig. I markedet er det en konsensus om at det kommer 3 rentekutt. Det virker som om dette rentescenariet ser ikke ut til å spille seg tilsvarende over i det norske markedet. Her ligger man inne med en forventning om et rentekutt i september. I Sverige derimot er det jo anslagsvis 4 rentekutt i løypa. Det har jo vært en formidabel opptur for hele bredden av eiendomsselskapene der. Jo, argumentet er at småselskapenes tur bør vel kunne nyte godt av høyere risikotaking i et bilde med fallende renter. Det står vi fortsatt på, litt også derfor vi har tatt inn sats i porteføljen. Men det er klart at med den dramatikken vi har sett her i Norge med kronekurs opp mot både dollar og euro, så kan det ligge nedjusterte renteprognoser, at vi får faktisk rentekutt i år, altså. Det er ikke utenkelig. Nå er vi midt oppe i et lønnsoppgjør. Og noe som er så viktig for sentralbanken, det er jo på en måte å få tatt ned disse forventningene, altså lønns- og prisforventningene. Hvis Norges Bank ser at de kommer tilstrekkelig ned, altså når forventningsdannelsen blant arbeidstakere, økonomer, bedriftsledere, deg og meg, når de kommer ned, da senkes skulderen Norges Bank, da åpnes slusene for rentekutt.
Enten du tar en bachelorgrad eller mastergrad i dag ved Økonomisk institutt, Universitetet i Oslo, eller som undertegner gjennom grunnfag, mellomfag, andre avdeling og tredje avdeling. Hvis ikke du kvitterer ut en eksamensutsvarelse der, og viser til at siden forventningsdannelsen har kommet ned, så kan det åpne for en lettelse i pengepolitikken. Ja. Og det er interessant, det første kommentaren Knut Sunde hadde nå i møte med Jørn Eggum, da lønnsforhandlingen tok tak. Ja, direktøren i Norsk Industri som inntil Harald Solberg er på plass. Ja, korrekt. Har ansvar for frontfaget, i hvert fall på arbeidsgiver siden i år. Ja. Og så, det er litt sånn akademisk tilnærming her, da, men bare så for å vite, han er jo en superdyktig samfunnsøkonom, Knut Sunde, og da NRK var fremme på der og skulle ha en kommentar til det forestående lønnsoppgjøret, så var hans første kommentar: vi registrerer at inflasjonen i Norge nå er på vei ned på første gang, for første gang på tre år. Basert på SSB sine prognoser, så kan vi nå til en viss grad inflasjonsmålet innen 2025-2026. Altså han var så opptatt av å ta ned forventningsdannelsene. Motivet hans er jo klart, altså det vil si at lave nominelle tillegg kan gi en reallønnsvekst. Kort oppsummert. Investorene på Oslo Børs, markedsaktører for øvrig, de er jo nettopp opptatt nå av å se hva som kommer inn av forventningsdannelser på pris- og lønnsutviklingen fremover her. Hvis de kommer ned, så vil det kunne gi rom for en lettelse i pengepolitikken. Enn så lenge ligger det altså i markedet kun et rentekutt i løpet av i september, men med disse anslagene, nå har vi altså en kronedollar på rundt 11. Her er 11,75. Det er 10,94, nesten 95. Ja. Så du vet at nå vil man få store problemer rundt dette med importert inflasjon. Det biter seg fast i de fleste verdikjeder. Men for den eksportrettede industri vil det jo være en gave uten like. Men det gir igjen for lokalt forhandlingsrom på lønnssiden. Så dette her er kjempeutfordrende for en liten norsk økonomi som Norge. Du så jo Kalifornien da, hvor du skulle få 20 dollar i minstelønn på fastfood-restaurantene. Da blir det mer selvbestillingsautomater og andre ting. Men jeg tenkte på, altså nå har jo TBU sagt 4-1, SSB regner vel med 4 blank, men mange bedriftsledere jeg snakker med går og snakker mye om det der lønnsoppgjøret, fordi du bør vel veldig fort legge liksom hele håndflaten, 5% er vel fort det man da kanskje kan havne på reelt sett når man liksom gjør opp regningen her med lokale tillegg og litt overheng og full pakke. Det betyr implisitt at hvis du får en reallønnsvekt, så kan det jo være at folk bruker mer penger på Norwegian og Sats og elektroimportøren og alt mulig annet rart. Men da bør jo selskapen også i hvert fall guide 5% topplinjevekst, skal de ha noe reelt å vise til her da. Helt riktig. Og det du måtte skissere opp her er jo et godt eksempel på en lønns- og prinsspiral som kan bli dramatisk for norsk økonomi. Vi hadde det opp mot, hvis vi går tilbake i historiebøkene, opp mot 1986, da var det Kåre Willoch, eller var det Gro Harlem Brundtland, som altså devaluerte norsk kroner? Man måtte forlate på en måte norsk pengepolitikk, altså valutakursregimen måtte forlates på bred basis, nettopp fordi man kom helt ut av kostnadskontrollen på hjemmebane. I gamle dager hadde vi jo på en måte en styrt kronekurs, vi fulgte kyen, forløperen til euroen. Men i dag ligger egentlig kronene og slår i markedet, altså kommersielle krefter, og det skaper jo høy usikkerhet for bedriftsledere, typisk. Men litt tilbake til det du sier, dette her blir et krevende lønnsoppgjør. Det kommer høye nominelle tillegg, og de følger jo selvfølgelig med på hvordan kronekursen utvikler seg. Og det vil jo slå inn på importsiden norsk økonomi, så det holder. Så jeg sa i stedet at det er så viktig å få ned forventningsdannelsen. Det var jo det Knut Sunde også bare prøvde å hamre inn fra dag 1. Det er ikke sikkert det er like lett å gjøre det i dag, da ved påske, når du ser hva som har skjedd her med kronekursen. På andre siden virker det som, altså gjør det en gummi fellesforbund og hele gjengen, der er det realsvekt som er liksom begrepet som gjelder. Men Ida Monbakke sitter vel litt gissel for hva som skjer borte i Washington og hos Jerome Powell og Christine Lagarde i Frankfurt også. Nå kom jo det ganske sterke ISM-tall for industrien i USA i går på over 50, som jo indikerer en oppgang i aktiviteten. Det har vi ikke sett siden september 22, så er jeg tilbake i historikken. Reuters meldte at prisingen for et rentekutt i juni i USA falt fra 64 til 58%. Man ser typisk, det der har vi sett før, Sigurd, at alle går og tror at rentekuttet kommer, men så plutselig skyves ting litt ut i tid. Hvis ikke får et rentekutt i USA innen sommeren, da
Blir det kanskje litt mer muggen stemning utover? Det tror jeg også, og det, vi må også være klare for at mye av den teknologiavkommen man har hatt har jo også vært ledet av disse renteforventningene. Det er jo vekstselskapet, man er jo avhengig på en måte at ikke det blir en for stram pengepolitikk. Kapital har jo referert til gode analyser fra Robert Ness i Nordea Investment Management, som viser at nettopp teknologi er følsom for rentefall i positiv forstand, så man indiskuterer nok nå på teknologisiden et rentefall, bredt rentefall i USA. Og det pussige da, litt tilbake til kronekursen, er at faktisk når vi nå er så, Norges Bank har jo vært veldig moderat i sine rentespådommer, mens man altså for eksempel i Sverige, man har sett i Europa, i USA, enn så lenge, der har man vært mer åpen at det kommer rentekutt. Men allikevel, og da skulle man jo egentlig tro at rentedifferansen skulle trigge interessen for kronen. Det har ikke skjedd. Så her er det mange ubesvarte spørsmål hvorfor kronen er altså så svak som den er nå. Oljeprisen er høy. Norsk økonomi står godt. Lav arbeidsledighet. Hvor finner man egentlig den forklaringen? Det er sånn såkalt residual objekt innenfor regresjonsanalysen. Da, for det er sånn. Men hva er oppe i den potten der? Det er det store spørsmålet her, altså. Så de som har svar på det, de vil tjene godt penger på halve valuta, i hvert fall. Timer den? Ja, for jeg, altså, vi så jo at 10-åringen i USA steg jo, og går 4, hva ligger vi på nå? 4-3? Ja. 4,32 faktisk, men han tikket enda mer oppover i morgentimene i dag. Rentekurven er fortsatt invertert, men det er fortsatt fristen å ha en god del sparekroner i rentefond, altså. Absolutt. For øvrig, du nevnte at vi har Sparebank 1 Midt-Norge i porteføljen vår. Litt med tanke på en rentesikring. Bankene tjener godt med penger. Du er ikke redd for at rentemarginene kommer under press snart? Nei, jeg tenker jo sånn så at i og med at vi nå er i en situasjon hvor det faktisk drøyer litt med rentekutt, så skal det kunne støtte opp under svært gode rentenettår. Mm. Man skal følge litt med på, vi har hatt en del gode gjestekommentarer i kapital knyttet til markedet for næringseiendom. Man ser jo fortsatt at det kan, den gjennomgående holdningen der blant bransjeaktører er at det vil ta seg opp på transaksjonssiden, innenfor en verdivurdering. Det er en veldig sårbar sektor hvis Norges Bank nå skulle begynne å revurdere de renteprognosene som ligger i markedet. Nei, så vi har Sparebank 1 Midt-Norge, de kommer med 12 kroner utbytte, så realavkastningen hittil, om vi tar hensyn til det, ca. 6% hittil i år. Står fortsatt høyt på mange meglerhus sine anbefalingslister. Jeg tar en liten usving nå tilbake, bare for å kommentere det. Og et hovedargument, for eksempel hos ABG Sundal Collier, er jo nettopp at banker som sådan nå har jo innfridd innenfor, ja, for eksempel for kjernekapitaldating, altså de er overkapitalisert. Det er noe sistene snakker om rundt Storebrand, så det ventes ekstraordinære utbytter, og det kan vi fort også se i, tror jeg, i flere banker i tiden som kommer. Da. Tilbakekjøp fra UBS her på morgenen på et par milliarder dollar, ja, hvis jeg ikke så det helt feil. Ja. Det er godt observert, og det føyer seg litt i en rekke at bankene har mye kapital. Mye av det, tror jeg. En stor andel av det skal ut aksjonærene. Men vi har Sparebank Midt-Norge også som en sikring litt mot hvis det nå skulle gå inn i et mer mørkere rentebilde her også hjemme. Da. Så får jeg se det. Jeg tenkte bare å nevne før vi runder her i dag. Jobbtalene, vi får jo en ting er jo et Norwegians trafikktal på fredag, men i en litt tynn kalender denne uken så får vi faktisk jobbtal fra USA på fredag. Ja. Ventet var vel rundt 190 000 jobber forrige måned, overrasket jo litt sterkt på 275, sånn at markedet kan nok få litt fart på seg på fredag ettermiddag igjen da 14.30, hvis talen ikke kommer helt inn som ventet. Ja, og vi begynner vel nå allerede, det er vel ABG Sundal Collier som er tidligst ute med kvartalstallene. Er det rundt 10.-12. april? Jeg har akkurat fått sjekket datoen. Men vi om en ukes tid nå, alt fra late sales fra TGS, 9. april, så, ja. Og så videre. Så dette skal bli en innholdsrik måned, og veldig avgjørende for den videre veien på Oslo Børs. Men vi har hatt en god avslutning på første kvartal, og god marsfart så langt i andre kvartal. Så vi håper at neste gang vi kommer her, Marius, at vi kan vise deg mer avkostning da også. Jeg kanskje løper inn her tirsdag allerede, hvis det er halleluja-tall fra Johansen i TGS, vi får se. Ja. En som i hvert fall har rukket å ta tale, Sigurd, Selvåg Bolig, tenkte jeg bare nevne. Tusen takk for at du kom, for øvrig. Takk. Selvåg Bolig, ute med tale i dag. De solgte 154 boliger for rett under 900 millioner i første kvartal. Markedet har vært bedre enn på slutten av fjoråret, og nettosalget i kvartalet var bedre enn i samme periode i fjor. Det er likevel fortsatt et stykke igjen til
til normalen, men vi opplever økt interesse og at det flere på visning, det sier Selvåg boligsjefen Sverre Målvik. En annen et par andre nyheter jeg tenkte å ta på tampen er jo litt analytikeroppdateringer da. Barclays har regnet litt på Nordic Semi, kutter kursmål der med en 10-kroning ned til 90 kroner, gjentar Holland-anbefalingen. Og så har ABG oppjustert Schibsted fra 3,30 til 3,55. Vi fikk jo rett ved påske nyheten om et kjempeutbytte der fra den kanten, etter salg av både Adevinta-aksjer og mediedivisjonen. Og så har vi Blue Nord, gamle Noreco, som jo har vært med på en oppstarten av Tyra-feltet i Danmark. Sparebank1 Markets oppjusterer kursmål der fra 6,15 til 6,35. Hovedindeks på Oslo Børs opp 1,5%, fortsatt. Aker Carbon Capture opp nesten 50% i dag til 8,50, men har fortsatt over halvkronen under da, den implisitte prisingen som Aker selv, i hvert fall mener at transaksjonen med Schlumberger gir dem når de nå selger mesteparten av virksomheten sin i karbonfangst. Aker Horizons opp nesten 22%, de er jo da snaue halvparten av Aker Carbon Capture. Og så har vi Borr og Shelf Drilling da. Borr ligger fortsatt ned snaue 5, og Shelf Drilling ned 18,5% på nyheten om at en kunde i Midtøsten altså dropper ut 4 rigger fra arbeidsprogrammet sitt. Og til å si på vegne av Sigurd og meg, får jeg bare si at det var børsmålen for denne tirsdag 2. april. Det blir en kort og bra uke etter påsken. Husk å få med økonominyhetene 14.30, da får vi med oss Trygve Hegnar, som vi får sjekke om han har fått på fotlenke fra skattemyndighetet enda, men han har i hvert fall vært i harnisk over praksisen til norske skattemyndigheter i lederen sin. I mellomtiden så får du siste nytt på F1 og gjennom hele dagen. Ha en riktig god tirsdag og uke etter, oppstartsuke etter påske, får jeg si. Takk for det.